Hallo og velkommen til Lovlands sending av League of Legends. I dag så har jeg med meg godeste Mats, og jeg er selv Nikolai Jakobsen. Og vi skal snart hoppe inn i gamet med Team Kent mot Celestial Gaming. Så det blir koselig. Vi holder på å mekke lobby akkurat nå. Men her kan bli en veldig interessant game. Vi har noen gode spillere her faktisk. På Celestial Gaming, som det kaller seg, så har de en god spiller i Challenger, rank 15 faktisk. Ja, den virker som en veldig god support main der. Mest sannsynlig i dag så tipper jeg kanskje han blir å spille AD Carry, mest sannsynlig utifra det vi sjekker av in-game info og sånt da, stats og sånt da. Ja. Det andre laget, Team Kent, ser veldig sånn stabil ut med tanke på ranking og sånt i solo queue, og de er veldig jevnt fordelt da. Så det kan bli en veldig interessant match å følge med på her i dag, i Upper Bracket semifinalen. Uten tvil så har Celestial Gaming talentet på laget, men klarer de også å sette sammen et bra lag som fungerer? Det er det vi må finne ut av, altså. Vi skal snart hoppe rett inn i lobbyen. Vi trenger bare at Game Admin hiver oss inn. Så skal vi starte. Skal se, jeg blir på din invite her. Der skjedde ikke så masse når jeg trakte accept der. Nei, vi tar det bare rolig en stund fremover da. Ja, ok. De driver ordnet nytt game nå da. Så, det er snart oppe og går. Kan jo bli interessant å se om de har noe plan, forberedt plan inni gamet og og litt sånt da, eller om det bare blir rett og slett det vi kaller for en clownfest med masse kills. Ja. Som jeg synes da er litt artig da, men det har vært artig med litt strategisk plays også. Da er vi inne i lobbyen, og vi venter bare på at alle spillere skal bli klar sånn at vi får starta gamet da. Dette er da Upper Bracket semifinalekampen, så den som vinner her går videre til Upper Bracket finalen. Veldig, veldig spennende kamp. Det vil si den som vinner garantert topp 3-plassering. Ja, det var vel ikke helt klart ennå. Det kan også hende at det blir en bronsefinale også da, men det var ikke, ettersom jeg forstod, ikke helt klart. Det kommer an på tida og sånt okay. De får da. Så, ja, ser ut som Team Kent starter på Blue Team. Så jeg vil si at de får first pick da. Og så har du da... Hvor viktig er first pick i League of Legends egentlig? Det er jo... Altså, noen favoriserer jo å ikke ha det da. Men som regel da, så er det en fordel å ha first pick for... La oss... Det er veldig mange power picks som det heter akkurat nå da. Som vil si champions, som er veldig, veldig viktig å få da. Som kan gjøre store... Altså... Store forskjeller på et game da. Og det er umulig å banne alle powerpicksene da. Så har du first pick, så har du sjansen til å sikre deg i hvert fall en av dem da. La oss si at du banner de fleste, og så er det kun ett powerpick open som er i champion-poolen til det laget. Ja. Da kan det laget sikre seg å få den ene da, som gjør at, la oss si at du har en som er veldig god på Kog'Maw for eksempel da, som er veldig in the air akkurat nå da. Da skal vi få game underveis så snart som mulig. Hva du vil si er de beste powerpicksene og de beste champsene å prøve å få tak i tidlig i bandpicken? Jeg vil komme på hva teamet har sett for seg, hvilken strategi de vil kjøre da og sånt. Du har jo Gangplank som er veldig populær nå. Jeg har også sett Malphite en del, men han blir også veldig lett skjøttet ned på lane da, men veldig bra i teamfights. Så har du jo som sagt Kog'Maw da, som er... Men han er også veldig lett å skjøtte ned i teamfights da, etter min mening. Men får du for eksempel Lulu, Kog'Maw og, eller, ja, og Tahm Kench, så er du ganske safe der. Får vi se. Ja, det er straks klart det. Ja, jeg vet ikke hva de plages litt med litt lyd, da håper jeg forordnet det i hvert fall.
Er det så stor metaforskjell fra de forskjellige regionene i League of Legends? Ja, du har jo, det er ikke så veldig stor akkurat nå da, synes jeg. Men sånn som du har i Korea, der spiller de for eksempel veldig masse Ryze og har en veldig høy winrate og banrate i Korea da. Men det ser ikke akkurat ut som de får han helt til i Vesten da. Ok. Ja, så har du, jeg vet, ja, det er veldig like picks akkurat nå, både i EU og NA, skal det være. Men jeg har ikke fått med meg så veldig masse fra Korea akkurat nå, men jeg vet at de favoriserer litt andre champs enn Vesten akkurat nå. Men sånn kommer det alltid til å være. Mange ganger så har det vært store forskjeller mellom picks både på EU og NA også. Så. Men som ofte så har det med picks, det har alt med championpoolen til det laget å gjøre, som regel. Så det går mye mer på individuell skill på de forskjellige champsene enn meta selv? Det er derfor man sier det at gode teams kan alltid greie å adapt til en ny meta, for de greier hele tiden å lære seg de championsene som er i som er powerpicksene i de og de metaene. Og sånn som Riot har designet LoL da, så er det akkurat som sånn, hver gang det kommer med en ny patch, så blir spillet helt annerledes. Ja. Det er sånn, de vil at teamene skal hele tiden greie å adapt. Ja, men det er kjempebra å ha et dynamisk spill. Ja. Da er vi inne i champ-selekten her og starter med bans. Oi, Zed-ban først. Nei, hva du tenker om det? Simken starter ban Zed, det synes jeg er et veldig, veldig grei ban, i og med at det nye assassin-itemet som kom forrige patch har gjort alle assassins veldig sterk, rett og slett. Og jeg vet at Quickom er en veldig habil Zed-spiller også, så... Ja, du har litt inside-informasjon om spillere, det er bra. Det er kjempebra. Ja, men ta god tid på denne banen, altså. Og den veldig Malphite. Ja, det var som jeg sa, Malphite er veldig strong pick akkurat nå. Og Fiora også. Fiora, instaban. Ja. Hun har, hvis du tar NALCS da, så har hun 8 wins, 0 loss. Oi, ok. Så det her er liksom kjernen av de metapicksene akkurat nå, så den fjerner med en gang. Det er det. Absolutt. Den har LeBlanc der. LeBlanc, ja. Har vi sett mye av henne i det siste? Ja, hun blir spilt sånn av og til. Har vært mer populær før da, men hun vil alltid være en strong champ på grunn av trusselen med assassination og slikt. Ja, hun har stort burst-potensiale. Ja. Får vi se hva neste band blir. Har du noen predictions? Ja, ok, Kalista da. Kalista, ja. Også en veldig, veldig sterk laner, pluss at hun er en veldig god teamfight. Utrolig mobil, altså. Ja. Og så har hun ulten sin som kan starte fights veldig lett, da. Da var vi på siste banden jeg akkurat nå. Jeg tippet dem... hvis ikke de bander Gangplank nå, så tipper han blir picka, for å si det sånn. Ja. Og han er såpass sterk, liksom? Ja. Ja, ok. Ja, der, det var... der kom det. Ja, får vi se hva de har first pick, så får vi se hva de vil favorisere av... ok, picka Lulu. Flex pick, som det kalles da, man vet ikke om de blir å plassere topp, mid eller bot da. Mest sannsynlig mid, ja. Tipper jeg. Lulu har masse muligheter, ja. Det som er at du gir så lite informasjon i starten med å picke henne tidlig. Du gjør det. Smart. Gir ikke så veldig masse info til enemy-laget om hva. Ser det som challenger-gutten Tore har valgt seg Ezreal. Ja. Vi hadde jo prediction på at han skulle spille AD Carry, han er vanligvis support main, men... siden han er med mixlag akkurat nå, så kan det godt hende at han har lyst til å spille en litt mer impactful rolle. Ja, det kan du botlane, så kan du begge rollene der. Så Ezreal er også veldig sterk nå med Bluebeard. Ezreal som har utrolig sterkt kite-potensial og veldig god damage, poke damage også. Cho'Gath, ja. Rek'Sai. Det er Rek'Sai, whoops. Ja. Ja. Rek'Sai er... han liker jeg veldig, veldig godt som champion. Veldig god, har veldig gode ganks, og en av seg at det lekker litt på damage i late game da, men de fleste bygger han bare tank uansett, og har en veldig god knock-up. Det er vel jungle han skal gå her? Ja. Ok. Locker inn Morgana, mest sannsynlig support. Support Morgana er vel ganske standard, det har vi sett kjempelenge i LCS, og... Og Lucian, ja. Lucian, ja. Veldig standard botlane. Ja. Hvordan, hva du tror kommer til å være ved siden av Ezreal da, i botlane? Hva du tenker supporten der? Ja, så
hovrer over Brown. Veldig, veldig bra akkurat nå. Jeg synes jeg har alltid likt Brown da, på grunn av teamfight-potensialet og ja. De tar Janna. Veldig vanskelig å lokke ned enemy botlane med Morgana, med Leona, Alistar, Brown og på grunn av spellskillet hennes selvfølgelig. Ja. Jeg ser det som relativt standard draft fra begge to, tror jeg. Ja. Men Gnar, det er vel normal top lane for øyeblikket? Ja, blir spilt en del han også. Mye HP, relativt mobil. Ja. Den ulten hennes gjør ganske mye damage i teamfights. Solid, solid pick. Ja. Da har vi to picks igjen for Team Kent. Og det ser ut som de kommer til å kjøre Lulu midt eller topp. Jeg tipper midt. Eller er, skal vi se, de hovrer over en TF nå da. TF, ja. Og Maokai. Maokai er vel generelt en toplaner? Ja, ser ut som de blir å gå an i jungelen her da. I jungelen, ja. Men mindre de tar en super cheesy TF-jungel. Så, som vi har sett i Proplay da, og ja, skjøtta ned TSM på grunn av. Det er faktisk en greie liksom. Nei, det ble gjort én gang. Ok, ja, det er sikkert strong gank, så det var det det går i. Ja. Litt overraskelsesfaktor. Det er det. Mm. Og der kom Arjen til Purple Teamer. Så da er det Lulu topp. Lulu topp, ja. Lulu mot Gnar blir det vel topp. Ja. Er det et bra matchup da for Lulu? Ganske farmlane. Ja. Det er farmlane, ok. Ja. Så det skjer ikke så mye der, vi kan ikke forvente så mye action. Det kan hende det blir litt trading da. Spiller Gnar det riktig, så kan han ta Lulu, spiller Lulu det riktig. Altså Lulu er all about, altså det er bare poken da, i early game da hun har. Ja. Har jo også gode auto-attacks da, kan ta de ned da, men jeg tipper ikke det blir noe særlig masse 1v1-kills der, men vi får se. Jeg er ganske sikker på at det vi kommer til å se mye fokus på er midlane der, for det er to utrolig sterke heroes med veldig lav HP. Ja. Gjør mye damage og har stort burst-potensial her. TF har heller ingen escapes, altså det er, får de god vision-kontroll rundt midgame og styrer all visionene der, så er det easy gangs for Rexa. Team Kents havresekk må ha full kontroll på å vite hvor jungleren er, ja. Og prøve å ikke være alt for aggressiv. Ja, det som er med Rek'Sai da, han har jo det her med at han kan gå over vegger og slikt, så ja. Kommer han seg inn i enemy-jungeren, nå er det en purple team da, kommer han seg inn i enemy-jungeren, kommer til Raids-campen, eller Raptors, og så kan han komme inn på midlane bak TF da, hvis han pusher inn da. Så det er en veldig fin sånn gankpath da. Men da må de jo ikke bli sett av vision da. Ja. Så Rek'Sai er bra for counter-jungling? Ja, du kan bruke han til det. Men mot en... Ja, mot Maokai... Eller skal vi se, det er Lulu Jungle ser det ut som her. Lulu, ja. Ja, det har smiten inne der. Det er ikke noe feil der, eller? jeg har ikke sett det før. Nei, jeg kan ikke si at jeg har sett det heller. Vi får egentlig bare se hva som skjer, altså. Ja. Fordi at det der er veldig merkeverdig. Ja. Og så er det Maokai topp, da. Maokai mot Gnar, det var litt annerledes. Ja, det er sløggfest, altså. Det er okay. Seiglivet jævla. Ja, det er masse håp i begge to, liksom. Gnar kan kanskje få han skadet en del early game. Gnar har jo rangen, liksom. Ja. Så hvis han klarer å få bruke det tidlige presset. Ja, han må gjøre det tidlig, i hvert fall. Men det som er at Maokai gjør også ganske god sustain, så... Ja, han går det til level 4, level 5, liksom, uten at Gnar har fått presset noe særlig, så tror jeg det blir stabilt null-kill matchup i toppen. Lane-messig mid så burde Ari ha et overtak over TF, og jeg liker også botlane, altså liker jeg botlane til Team Kent bedre da, Lucian Morgana mot Janna Estrell. Det er vel mer range på AD-carry enn å... Estrell er veldig avhengig av å treffe Q-en på lane da, ja. Det er ikke så lett alltid på lane. Men det er Tore som skal spille Estrell altså. Ja. Så vi får vente og se om han klarer å shutte ned Lucian. Ja. Som sagt, han er en utrolig god spiller. Challenger 15, det er vanvittig høyt ranka. Ja. Så jeg har store forhåpninger til denne gutten. Han er bare 16 år gammel. Åja, han er bare 16, ja. Bare 16. Får ikke lov å delta i LCS. Det kommer sikkert en tid for han også, tipper jeg. Ja, vi får håpe at det er flere unge gutter fra Norge som klarer å hoppe inn i store lag, for det er alltid koselig å se på.
til nå så det vel bare KU som, nei, unnskyld, Nuketuk som har hatt suksess fra Norge da. Mm. KU var et liten tur innom LCS, men hadde ikke noe særlig. Har ikke vi hatt noen karer som har vært i Tyrkia og rotet litt? Det har vi også, ja. Mm. Mm. Gjør de det bra der? Det er jeg usikker på. Tyrkiske scenen er veldig sånn distant fra alt annet, ja. Så det blir vel vanskelig å følge med på det hvis ikke du er tyrker selv, liksom. Ja, nei, der er jeg usikker også. Mm. Da er delay-tida ferdig, og vi er på tur in-game nå. Ja, nå blir det action. Ja. Det er fint at vi får sett på noe. Jeg håper det blir et actionfullt game med masse kills. Det er ikke så ofte man får se det i den meten som er nå da, for det er veldig snowball-meta, og folk tør ikke ta sjanser og slik da. Mm. Så. Men vi må tenke på at det her er ikke LCS. Nei, vi kommer til å se så mye forskjellig her. Ja, så. Ja. Det er derfor jeg tror at det kan bli masse kills. Jeg håper det. Mm. I hvert fall mulighet for det. Ja. Da er gamet underveis. Bare ta bort den, ja. Ser vi ganske standard items her på, i starten. Det er mye kjeks her ute og går. Ja. det var som jeg sa til deg i går, at på grunn av mana-potsene er borte, da, så går alle de kjeks-masteriet da. Ja. Tre kjeks på hvert lag, det ser rimelig standard ut. Det ser ut som de mimikker hverandre ganske solid. Ja. Ancient coin på Janna, er det normal pick? Det er greit, egentlig. Jeg synes support-itemsene er veldig godt balansert akkurat nå, da. Ja. Eneste som at når du får det her, når du får full oppgradering på spiltypen, da får du de her ghostene som du kan sende ut for å søke etter folk. Ja. Treffe de folk, så slower de også. Ja, det er så sykt viktig, den slowen, altså. Ja. Den gjør så mye. Jeg får se litt småkrangel i botten der for buska. Mm. Begge to vil ha ward-kontroll. Ja. Ganske standard så langt. Det ser ut som toppen og jungleren skal kose seg litt her oppe og ha det trivelig. Vi får standard lanes, ingen lane swaps, og ja, det er ingen invades eller noe sånt. Så det begynner ganske standard her. Lulu skal vel starte på golemsen, så ta det videre til røden og så oppover. Ja. Hvordan er det egentlig det å jungle solo i forhold til det å jungle med topplaneren? For det er to veldig kontraststiler på måten man jungler med. Når du jungler med topplaneren, så er det som regel kun for å bruke en laneswap. Og det er for at topplaneren skal få med seg litt XP. Ja. Laneswapper du, så får så greit som regel duo-lane og deny topplaneren såpass masse farm at han ikke får XP. Så derfor gjør de det for å share XP'en i starten. Mm. Skal vi se. Vi får se noen skudd her og der i botlane. Ja. Mid ser ut som de er veldig aggressive mot hverandre, skal prøve å vise hvem som er sjefen. Ja. Topp ser ut som ingen vil skyte på hverandre i det hele tatt der. Det begynner jo et veldig standard, som sagt, altså. Ja, Lulu har begynt å jungle. Det virker som at hun kommer til å slite litt med HP'en her allerede. Ja. Vi skal ta en kikk på... Smiten er ikke klar, så det her er allerede veldig skummelt for Lulu. Ja. Ser ut som hun skal ta rødbøffen og så stikke hjem igjen. Ja, det bruker å gå fint det der, så ser du hun har bedre HP enn Rek'Sai da. Så. Ja. Ja, Rek'Sai velger å ta turen videre. Han skal ta kyllingene. Ja. Jeg kaller det ennå Wraiths, men mange sier Raptors og noen sier fugler. For meg er det fugler, altså. Ja. Jeg er så old school i spillet, så jeg kommer alltid til å kalle dem Wraiths. Hvor viktig er de forskjellige jungle buffsene i early game, egentlig? Du har jo golems som gir den her stun på hvert tredje hit, om ikke jeg tar hit før. Ikke det hver sjette? Da har vi litt action her i botlane, litt skirmish. Vi ser om de går all in her. Det er der. Kraftig play der. Morgana. Der fikk det vart first blood til Lucian. Nydelig play av Lucian. Får vi se om ikke Janna også. Der får hun også, ja. Så det var som jeg sa, at jeg likte botlane til med Lucian Morgana litt bedre da. Ja, det var veldig, veldig overaggressiv Tore vi så der, altså. De har en liten fordel når det gjelder damage early on, da, rett og slett. Som å sortere i MyCutiePie, da, that level 2 power spike. Ja. Nei, det virker ganske drøyt. Vi forventer vel at Lucian og Morgana har fått en så god start i botlane at de skal kontrollere det resten av gamet. Nå skal de burde greie å snowball den botlane ganske greit. Mm. Burde de greie.
ser vi Maokai blir pushet inn her. Nars har ganske greie farm lead også på toppen, men får vi se om hvis Maokai greier å la sitt bra her, om han får hente seg. Mm. Ser TF Ward bottom bush. Han har vært spilt veldig, veldig langt bak, men det er veldig standard i det her matchupen at Ahri skal være den aggressive personen, og TF skal holde seg i nærheten av tårnet, siden han har mindre escapes. Helt klart. TF har ingen escapes eller noe sånt, så... overextender han bare litt, så er han ferdig. Mm. Hvis vi ser på hvordan junglen går for begge to, så er det relativt jevnt, altså, selv om han har Lulu jungle. Ja. Det er merkverdig. Ja, jeg er veldig interessert i å se hvordan det utvikler seg. Mm. Lulu er uansett et veldig sterkt pick. Ja. Jeg som mener AD Carry selv, jeg elsker Lulu. Alle AD Carry mains burde jeg elsker Lulu. Ja, ja. Ja, det ser ut som Lulu har lyst til å rotere inn på... Nei, han skal ta krabba. Har vi en liten skurmerstopp her. Gnar hittet ulten der. Får vi se om han bruker ulten der. Nei, han fikk ikke... Han var fortsatt level 5, unnskyld. Ja. Det var ikke nok der. Nei. Han ble bare stor. Ja. Lulu kommer inn for supporten her, men Gnar ser det med en gang med ganske pen rotasjon til buska, bare for å kikke litt. Ja. Bottom lane, skal vi ta en titt på det. Lucian holder fortsatt god kontroll der. De klarer å presse inn toweren. Det virker som at Ezreal og Jennard hadde... De vet at de har blitt dominert en gang. Jeg tror ikke de har lyst til å prøve seg igjen, altså. Da har vi en liten gank mid, men TF kom seg fint unna det. Han spiller så passivt, altså. Ja, du må nesten gjøre det når du spiller mot Rex og Ahri. Hvis vi ser på last hits, så er de helt dønn lik. Ja. Så han gjør en veldig god jobb, selv om han spiller så langt bak som han gjør. Absolutt. Så har vi en ny forsøk på gank her. Oi, nå kommer Lulu. Kjenner TP inn, og Lulu også. Ahri er veldig low, skal se om de greier å få. Fin Q der. Åh, det er så close. Rek'Sai fikk med seg TF, og de fikk også med seg Rek'Sai der. Det ble en pen trade, men... Ja. Når alt kommer til alt, så var det en 1-for-1 med en TP da, så... Det var en 1-for-1, ja, men... TF fikk killet, og Rek'Sai fikk ett kill. Litt mer verdifullt for TF'en, med tanke på at han scaler bedre inn til late game. Ja. Vi må nok gi favoren da til Team Kent. Ja. Selv om Celestial Gaming har de store powerhouses på laget, det er en kar som er Diamond 3 som du sa har tidligere vært Master, ja, og så en Challenger-spiller, så ser det ut som de henger bak, altså. Ja. Team Kent har gjort en veldig god jobb, og de har god sammensetning med laget. Det virker som at de har en ordentlig gameplan. Så det er i hvert fall fint å se. Veldig fint å se. Så ja, uansett hvem som vinner her, da, så vil jo da... Så Celeste vil få first pick neste game, da. Ja, tror du at first pick advantagen har hjulpet Kent mye i denne kampen allerede? Jeg vet ikke, de picket jo Lulu som first pick. Hvor mye innflytelse hun hadde på gamet, så fikk hun akkurat en assist, da. Ja. Men jeg føler egentlig at junglen der har vært ganske lik. Største forskjellen har vært på botlane. Ja. Har det. Vi ser Rek'Sai prøve å rotere inn mot mid. Det er bare warding, det. Ser han tar den jungle-puffinga som jeg nevnte før vi kom inn i gamet der. Kommer han inn i midlane? TF kom seg fint unna der. Ja, han skulle bare pirke. Ja. Føler vel egentlig at du ser Purple Team har ganske greit med... De har en ward her da, men de burde kanskje prøve å få forsa litt mer wards inn i jungeren deres. Prøve å få forsa et kill og prøve å gain noe ut av det killet da, med å gå inn i jungeren til enemy-laget og sette ned litt wards. Ja. Det er vel ikke så normalt å prøve å gå for dragen så her tidlig i gamet. Når bruker man å se det? Når du som regel greier å få deg noen kills, og du greier ikke å få noen tårn eller noe sånt, i og med at dragen er litt nedprioritert hos veldig mange akkurat nå da. Ja. Første dragen gir jo en buff som egentlig ikke er så powerful early game da. Ja. Den gir jo prosent damage. Ahri fortsetter å pushe inn mid, bare så vidt, men vi ser fortsatt på last hitsene, og Ahri har bare en bitteliten ledelse. Ja. Lucian har gjort det veldig bra i forhold til Ezreal, men det er bare på grunn av early adventuren. Den lane har blitt litt mye saktere, så det virker som at de er content med å ikke få noen kills lenger. Absolutt. Ezreal, når de ligger under to kills, så burde de ikke ta noen sjanser egentlig. De burde bare prøve å spille safe som mulig. Ja. Det er som om de har gjort en avtale med hverandre, at vi skal ikke angripe lenger. Nei.
Ja, vi får se litt pirking her og der. Lucian er litt vill i buksa. Ja. Skal vi se her om de greier å få med seg et kill her. Får sett Eriksåsen på Lucian og kom... Ja, der greier de å plukke opp Ezreal. Akkurat med Igniten, det var så close, ja. Men Ezreal går ned. Og stjernespilleren til Celestial Gaming ligger under 0-2 så langt i det her gamet. Det er utrolig merkelig. Jeg hadde ikke forventet det her hvis vi hadde startet gamet på nytt. Så ville jeg nok ha forventet at det hadde gått andre veien, liksom. Ja. Og Lucian også, som er en champion som er god på alle nivåer i gamet, da. Han har et bra early game, et bra mid game, og også et bra late game, da. Så det å få han fed såpass early er et stort pluss for dem. Kan det være at Tore selv har blitt litt overconfident i skillsene sine? Jeg vet ikke, det er vanskelig å si. Jeg synes Lucian og Morgana spiller bra. De vet hva tid de skal gå inn fra trade, og får som regel et kill ut av det hver gang de gjør det. Ja, jeg liker måten de er aggressive på, fordi det er veldig samstemt. De er der. Ser vi, Ari tar blåbuffen. Ja, og Thea. Ja, Lulu trenger vel blåbuffen selv, altså. Hun har plukket opp den. Jeg ser i hvert fall at de har fått ned en ward i jungen her. Det er jo litt, en liten forbedring da. Team Kent burde fortsatt prøve å force litt. De har ingen wards i enemy jungen da. Ja, det er dårlig med Vision altså. Vision er veldig prioritert på Team Celestial Gaming. Ja. Ari portet tilbake. Det ble roligere game nå igjen. Men i forhold til LCS-kampene i det siste, så er dette et veldig action-fylt game. Ja, det kan du si. Ja, vi får se om det kommer noe, om det blir noe store fightsetics nå snart. Du har jo TP på... Så her har vi Ari feilet første ult der. Går inn igjen. Fyra Q-en på Lulu der, men det ser ut som de greier å komme seg unna. Får en charm på TF, og der får Ari ned, rett ned der. Kommer TP inn, og kanskje de greier å få med seg Nar også. Nar er veldig close til ulten. Der var han det ene. Det var veldig, veldig fin spiller. Ulten Destrel! Ja, den forsvann akkurat der, men det så ikke ut som han traff. Veldig god kommunikasjon mellom Team Kent der. Kommer inn med TP, og... Det så ut som Celestial valgte å ta det første steget med Engage der, men... Det er rett og slett bare bedre teamplay som carrier Team Kent akkurat nå. Ja. De er så synergiske med måten de spiller på, det er veldig pent å se på. Og sånn er League of Legends blitt nå. Du kan ikke være en person og carry hele gamet. Det er blitt veldig teamplay-basert da. Ja. Så det er veldig vanskelig å carry 1v5 eller 2v5. Som sagt, det er jo ikke stjernespillere her, men de har jo obviously spilt i lag før, og de vet hvordan de fungerer med hverandre. Og det er mye viktigere enn det å ha individuell skill. Det er det. Så Rexha har prøvd seg på en liten gang bot, men går sakte men sikkert tilbake her. Fortsatt ingen dragekontroll. Ingen som prioriterer det noe særlig. Nei. Det er noe som regel bruker å komme litt senere ut i gamet. Ser det som at Lulu har lyst til å kose seg litt godt. Eller lander en fin bind på Ezreal. Prøver å gå etter han, får ulten på han. TF kommer inn med ulten og får også Ezreal der. Veldig, veldig pen port der, altså. Så vi ser fire liksom i botlane, og de skal vel rotere til dragen her, faktisk. Ja, det er fire når du... De har sikkert sagt til seg selv, ok, vi ganker botlane nå, fire mann, for å få dragen. Ja. Så... Veldig pent gjennomført. Ja. Vi ser litt miskommunikasjon at de legger ned to pink wards der, men... Det er sånn som skjer. In the heat of the moment. Det er som regel da, når de forser såpass mange folk på botlane, de var jo fire stykk der, så er det som regel for å ha en plan om at de skal ta dragen. 6% AP og AD er vel ikke noe å fnyse på? Nei, spesielt nå når folk begynner å få seg litt items og litt sånn. Litt små snacks, og så bygde det seg opp til litt bedre snacks etter hvert. Det er veldig, veldig rolig topplinje. Vi har ikke sett noe der, egentlig. Nei, det var som jeg sa, det er en sløggfest. Kommer Rexha inn midten igjen, lander charmen på TF. Han brukte vel freshen i sted og gikk ned der. Veldig pen jump av Ari der for å få et... Backwards hitten på Q-en sin. Ja. Nydelig, nydelig play. Veldig pent gjennomført gank. Absolutt. Og jeg husker ikke helt om Thea fikk to kills før han døde, eller etter... Nei, han fikk vel to kills etter han døde. Ja, for han døde jo nå, ja. Unnskyld. Så fikk vel også litt ekstra gull for å drepe han der. Ja.
Maokaien vandrer bare topp igjen. Skal konteste Nar sin farm. Ser ut som begge to er relativt jevnt. Nar har en ganske stor lead egentlig, men det faen har ikke fått vist det noe særlig enda. Nar har hatt en gank som ikke gikk så særlig bra. Mm. Ja, det er vel jeg vet ikke, han har vel enda ikke tepet med noe ult som jeg har sett enda. Nei, han har bare tatt det rolig, han. Ja. Kosa seg. Han har TP'a en gang, men det ser ut som den blir cancelet eller noe. Jeg går Lulu inn på Rek'Sai, prøver å se om hun greier å få inn en fin trade på han der. Tror vel. Kommer TF også med goldcarden. Der... det er så mye damage. Ja. Vakker rotasjon fra TF. Det er bare god timing. De har liksom naila kommunikasjonen så sykt. Ja. Der fikk de også et kill bort. Morgana så plukket opp den da med... Jeg tror vel det var dobbeltvennene som tok den opp der med et uheld. Sikkert hittet en pen binding igjen, selv om vi gikk glipp av det. Ja, så... Morgana har vært veldig on point med bindings. Han hittet dem til akkurat rett tid når de skal prøve å være aggressiv. Han har vært veldig god med dem, ja. Absolutt. Ser Ari backa av på midden. Spiller passivt igjen. Ari har en liten level advantage på TF, men har ikke fått gjort så mye ut av det, egentlig. Nei, TF spiller veldig safe inn, veldig nær tårnet, og det er egentlig det du må gjøre når du spiller mot Ari. Og tårnet på botlane kommer til å gå ned, og det gir en stor, stor gull-advantage til Kent. De har allerede en 4000 gull-advantage så tidlig i gamet, det er massivt. Ja, og Lucian leder med 40 CS over Ezreal også, som er en veldig stor leader. Lulu har fått en ganske solid lead på Rek'Sai i jungelen. Rek'Sai sine ganks har ikke vært så impactfull i dette gamet, altså. De har ikke det, men her kommer en fin gank fra Rek'Sai. Kommer begge TP'ene nede, så får vi se om de gjør det, eller om de canceler. Begge to kommer inn der, ja. Malphite går for Gnar. Og så Ari kom seg unna der. Her backa de også. Jeg synes at de greit faktisk å ta Ari. Det skjedde to ting på to forskjellige plasser. Jeg fikk ikke med meg det en gang. Ja, men det var... Det kommer også TF og Lulu inn. Se om han greier å lande goldcardet på... Får det på Gnar. Det er så mye damage. Det er så mye damage. Ja. Det går vel også Rek'Sai ned, ja. For en nydelig engage fra Kent. Også de klarte å defuse kampen og så bare komme inn senere. De klarer å få reinforcements fra Lulu og TF'en. Ja. Litt overstaying av Celestial, der de skulle vel backa off da. Definitivt. Alle var låg. De var ikke så keen på teamfight, egentlig. Nei. Jeg tror de bare tenkte at, ok, hvis det er bare tre stykker, så klarer vi å defende tårnet. Men den rotasjonen der, den hjalp så sinnssykt. Men som du ser her da, at Celestial, de har ikke noen wards. De vandrer oppover her. Det er tårnet midd de skal kapre. Ja, fin rotasjon mot midd der, så ser vi om det er greit å få med seg tårnet også. Ja, de har god tid på dem. Ja, det er kun Ari som er på tur midd, og hun får ikke gjort så masse der. Går hun nært nok, så får hun en Malphite oppå seg, da. Ja, det er veldig pen rotasjon. Objective gaming, altså. Der greier de å få seg en fin lead, og du ser dem leda ganske greit i gull også nå. 31.500 mot 24.500, da. Det er ganske stor lead på etter 17 minutter. Tror du vi kommer til å se en tidlig GG fra Team Celestial her, for det går bare nedover. Ja, jeg tror kanskje neste fight kanskje avgjør hele gamet. Det kan godt tegne. Men så er det jo en annen ting da, at om Team Kent tar en veldig svær Baron throw, så, og Celestial greier å få til et veldig fint Baron powerplay da, med å sank masse gull inn da, så er de jo back in the game da. Så. Den neste dragen, hvor impactful på gamet er den egentlig? Den er ikke så veldig, har ikke så veldig masse å si for Team Kent, men den kan jo være ganske grei for Celestial å plukke opp med tanke på å catche opp til den prosentdamagen. Og Morgana runner rett inn i Ari, og det ser ut som hun skal bli tatt ned veldig kjapt. Pen spellshield, men det var litt for mye damage der til at hun kunne komme seg unna dessverre. Ja. Det var, ble litt overrasket at hun faktisk greide å lande spellshield. Ja, det var rask reaksjon der, altså. Pen Tower Siege her. Ser ikke ut som de klarer å komme seg helt inn. Alle minionsene har dessverre dødd nå. Verker som de har bestemt seg for at ok, her må vi gjøre noe for å catche opp igjen. Så de forser nå 5 stykker topp for å få ned det tårnet. Det føles veldig tvungen, og jeg tror Kent har fått teften av det. Maokai pusher veldig aggressiv i botlane. Ja, og TF pusher også hardt midt der, så.
ser Rek'Sai vil ikke gå fra buska egentlig, så kommer bare med de andre. Og pen retreat fra Kent, de vet at de kan ikke ta og slå mot fem stykker. Rek'Sai går mot midder, men TF kommer seg unna. TF har allerede backa, det er kjempegod gamesense her. Vet akkurat hvor mye han kan extende før han må tilbake. Ja. Savna, altså der Team Kentis da, etter de fikk alle de killsene bort her, det jeg savnet at de vårdet opp jungeren til Celestial mye bedre da. Men som du ser at de har ikke noe særlig masse wards i inventory nå. De har byttet ut, de har kun red trinkets da for scanning etter wards, og så har de to yellow er det vel, og så ingen pink ones. Ingen kontest på dragen her fra Team Celestial, det må vel være det rette trekket når de ligger så langt bak. Ja, nei, det er ikke vits å gå for dragen på det steget her da. Når, de burde kanskje begynne å bekymre seg litt mer hvis Team Kent har fire drager og skal gå for den femte, for den, den er ganske kraftig. Jeg må nesten kjøre på med et noob-spørsmål, men Rift Herald, hva skjedde med den? Skal vi se... Ja, den etter 20 minutter så forsvinner den, for da kommer Baron. Ok, ok. Så uansett om den har blitt drept eller ikke, så skal Baron spawne? Ja. Ah. Det er sånne nymotens forandringer som ikke jeg har følt litt med på. Ja, det er ganske greit. Så Baron er akkurat som før, det er bare at de har lagt til noe der før Baron. For å, for å gjøre noe at topplane skal ha noe å kjempe om, sånn som botlane har dragen å kjempe om, ja. Så skal topplane også ha en objektiv å gå etter da. Ja, det er ganske kul forandring i hvert fall. Ja. Det ser ut som Team Kent har egentlig lyst til å ploppe ned topptårnet. Ja. Ja, de er to stykker topp der, og Maokai pusher fortsatt bort. Det er jo ikke den beste split-pushen da, men det går nå sakte, men sikkert fremover. Ja. De får nå grinda ned tårnet sakte, men sikkert Ari kommer nå, skal kjempe litt mot Maokai, men TF har kommet. Jeg tror tårnet kommer til å ryke her. Ja, det er fair nok mest sannsynlig nå. Det er veldig tidlig i tier 2-tårn, altså. Det her er utrolig stor ledelse for Team Kent nå. Så får de også topptårnet her, eller... Åh, det er så close. Ja, det var nesten. Se på Goldin nå, den har blitt til 6000, altså. Morgana traff en fin bind igjen der. Hun har vært on point med det hele gamet. Ja. Veldig, veldig on point. Nå tar de vel... siste livet fra det tårnet der oppe, det er ikke så mye å defende lenger for Celestial. Og det er ryk. Goldlinen blir bare større og større, nå er den oppe i nesten 7000. Ja. Skal vel ikke se bort ifra at den, om den vinner en teamfight. Skal vi se, her får TF masse damage ned på Ari, må bruke ulten for å komme seg unna, men TF flasher, får Q'en på og får killet også. For en nydelig flash. Ja. Vakkert play fra TF der. Utrolig, utrolig bra. Nå er advantageen på mid så sinnssykt stor i forhold til itemsene. Vi ser TF har gjort ferdig Lichbane, og han har Rod of Ages med full charges. Gjør det utrolig bra i forhold til Ari akkurat nå. Og da ryker tårna ned så med en gang når du har det der. Det er så mye damage-forskjell når man får opp Lichbane. Ja. Team Celestial, de holder fortsatt tritt i gamet. De har lyst til å fighte. Ja. Men jeg tror dessverre ikke det er så masse de kan gjøre for å vinne en teamfight nå her. Det eneste de kan satse på nå er å prøve å catche noe. Så, ja, men det, jeg har alltid sagt det, og får du en perfekt Gnarult, så kan det faktisk gjøre store ting i en fight. Den er så kraftig den hjulten her, hvis du får flere stykker i den, og du får dem i en vegg. Men samtidig så er det veldig vanskelig å posisjonere seg rett for å få den. Det blir så lite overraskelse, for det er vanskelig å komme seg frem med Gnar. Så må du time det korrekt i forhold til din bar og hvor enemies han er. Det er veldig, veldig vanskelig å få til perfekt. Ja. Og derfor det er det beste å få til en TP, og så tar du og flanker dem enten bakfra eller siden. Når tror du det er på tide å begynne å rote litt med Baron for Team Kent? Som du ser, de prøver jo å sette opp litt vision her nå da, for å få kontroll over området her rundt Baron. Har de full vision-kontroll på hele området, så kan de begynne med Baron bait og force Celestial til å gå inn i Baron-området for å sjekke. For som du ser, så har de bare én blue trinket. Så vil jeg si det at de har bare... Den kan jo sjekke et område på lang avstand. Så de bruker de den opp, så er de nødt til å facetrack, rett og slett. Det er veldig, veldig skummelt å gjøre, i hvert fall så sent inn i gamet.
Jeg tipper at hvis, hvis Team Kent får en liten pick, så kommer de til å bruke, den for å ta Baron også. Ja. Dragen kommer til å spawne om 1 minutt og 40 sekunder, så tror du det er neste objective før de tar Baron? Jeg tror egentlig nå at de prøver å få ned tårn, og så får du se da om hvor godt de Celestial greier å beskytte tårnene, om de blir å gå for Dragen eller Baron. Maokai koser seg botlane, han har fått god farm altså. Ja. Har Maokai veldig stor impact på teamfights egentlig? Han er jo den svære treet som er jo i trynet til Adi Carrier konstant. Ja. Han er jo så tanky at det tar jo, du får en sånn som med Estral nå, så blir han neppe å få han ned. Ja, ja, ja. Så hvis han greier å bare holde Estral opptatt, så er det nok det, altså. Han har skaffet seg Deadman's Plate som gjør at han har sånn effekt. Ja, ja, Deadman's Platen er utrolig, veldig bra item. I hvert fall mot Estral. Ja. Men det er veldig, veldig solide trades her egentlig. Det skjer veldig lite, det bare går for farmen. Her ser du de går ned mot dragen. De gjør seg klar for dragen, ja. Ja. Neste buffen, den er, hvordan buffer det? Det er nummer tre. Da er det movement speed buff. Å, den er så viktig for teamfights. Ja. Det er så mye lettere å sette opp en god teamfight når man har 5% movement speed. Det høres veldig lite ut, men det er så stort. Det er det, og movement speed er veldig viktig i rollen. Landet en bind på Jenna, men har vel ikke så veldig mange med seg her til å gå inn. Det var ikke noe follow-up dessverre. Ja, landet en charm på Morgana. Lulu er nødt til å bruke ulten. Så vi ser, det er ganske stort at de må faktisk bruke ulten allerede nå da. Begge supportsene er veldig low. Ja. Jenna er vel ikke så impactful senere i gamet egentlig? Det kan være det. Du kan få noen nydelige plays med Jenna med ulten hennes og sånt. Og så er jo shield hennes alltid ganske kjekt å ha. Ja. Og så gir du jo den movement speeden også. Så. Så her går Ari inn. Får ned Morgana med Estral-ulten. Du ser om TF blir å komme seg unna her. Tvilsomt, der går han også ned. Estral får seg en fin skjøtta. Og det er lav håpet på Team Celestial her også, men den velger å fortsette. Ja. Det var en utrolig bra teamfight, men dragen er fortsatt kapra. Og movement speeden har blitt tatt. Skal vi se, her er Gnar helt alene her nede. Se om det blir å få han. Jeg tror det går vel. Formen hans går ut der. Og kommer seg vel unna der, ser det ut som. Lucian ga opp jakten der, men han fikk det han ville ha. De greide å få seg to kills der, Celestial. Veldig, veldig bra for dem. Estral fikk seg også en shot da. Når du ligger så langt bak, så er hver eneste kill det verdt utrolig mye. Ja. Vi ser dem, de er ikke så langt bak på gullen nå lenger, nå er det bare 6000 i forhold til 7000. det var jo som Riot har sagt, at i og med at gamet er såpass snowball akkurat nå, så har de jo også increaset shutdown-gullet da. Så får du shutdown, så har du større sjanse for å komme back. Det gjør spillet mye mer interessant, synes jeg i hvert fall, så bra ja. Forandring. Så du ser jo, de er jo faktisk bare nede nå i 5000 gull. Ja, 5000 gull. Forskjell. Ja. De kommer seg tilbake. Altså, nå når det går så sent inn i gamet, og man har de itemsene som man trenger, så er det bare på posisjonering og hvordan man klarer å synergize med resten av laget. Så det er anyone's game, selv om Kent har en ledelse. Ja. Det som er tingen her nå er også det at Team Kent har mye bedre wave clear enn Celestial. Så de, som du ser, de får pusha wavesene veldig kjapt der. Og ja. De kan egentlig bare gå for å poke tårnet der oppe og ta det ned langsomt, men sikkert. Men det ser vel ikke ut som de respekterer Celestial veldig masse her. Ja, jeg var ikke så keen på å kjøre på en engagement her, eller presse dem lenger inn i tårnet. Nei. Veldig interessant. Det var kanskje fordi at Narulten var på tide, så bestemte de seg for at de ville ikke ta denne teamfighten. Ja, det... Der skjer det noe. Jeg så ikke det. TF gjør TF-ting og hiver kort på folk. Ja. Pusher videre lane. Prøver å leke Gambit fra X-Men. Ja, ser vi at de skal prøve å warde Baron her. Er det Baron-kontrollen de er ute etter for Team Kent? Ok, Ari går inn her med ulten. Se om vi... Lucian kommer seg unna, får ned ulten og Thunder Lord som plukker der. Det er så mye damage, og TF kommer bak og tar Estral. Nei, han går rett for Ari. Ja. Så fortsatt vision på dem med TF-ulten. Åh, for en nydelig bind av Morgana, åh. Ja, traff en bind der og fikk en goldkart opp på seg rett etterpå. Se om Jenna kommer seg unna. Klarer Jenna å overleve? Nei. Ari har over.
nydelig engagement fra Kent der. Og det var rett og slett det at Celestial overcommit dem. Trodde de klarte å få Lucian, men det ble turnet rundt så fort. Ja. Det er sånn det er nå i det stage her når, med mobilityen til Lucian. Du ser jo også at han har gått boots of swiftness også. Så, ja, det er interessant. Det er normalt. Ja, det blir mer... Det kommer an på spilleren. Jeg foretrekker egentlig cooldown-boots bedre da. Ja. Lucian er veldig... Jeg liker han med masse CDR da. Ja, det er ikke snakk om attack speed og greier lenger. På, ikke på han, liksom, det kommer an på champion du spiller. Mm. Men jeg går blant annet også swiftness på Kog'Maw. Ja. På grunn av at han lekker en del mobility. Ja, han har litt problemer med mobility, det er ja. Sant. Nå backer hele Team Kent ut. De skal vel heale opp og gjøre seg klar til neste push på Baron. Ja. Jeg tipper vel at de blir å prøve å få vision control på Baron nu og prøve å... Ser de ble pinget ut her, altså. Team Kent, nei, Team Celestial er redd for at Team Kent skulle være på Baron. Mm. Ja, de begynner dem først å ta den, så tror jeg de tar den ganske kjapt. Mm. Når man har litt spin på TF og så mye damage, så går det ganske kjapt ned. Lucian også er jo svær. Ja. Ser også at Ezreal også har kommet sent på, fått tatt opp en del i farm også. Mm. Og Ezreal har veldig lav mana. Jeg tror ikke Celestial Gaming vil engage her noe særlig. Nei, ja, de får tårnet der. Ja, ah, det går så fort nedover. Jeg gjør det. Men Ari counterpusher her og prøver å ta tårnet mid. Det ser ut som det kommer til å gå an. Men får vi se at Team Kent prøver å presse videre da? Det er vel jeg tror. De er fem, hun er en. Men igjen så er det jo fire stykker som defender. Jeg skulle ha gått tilbake og hentet litt mana, men han er fortsatt veldig låg. Ja. Nei, det ser ut som de vil disengage her. De var ikke så keen på at Ari skulle pushe gratis. Dragen er først om ett minutt, så kanskje de skal vente til en til drage før de skal prøve seg på Baron. Det kan jeg. Men det vekter oss nå egentlig bare for å få vision-kontroll på den da. Og fight for wardsene, ikke la dem enemy-laget ta det. Det virker som at Kent er litt konfliktsky her, altså. Ja. De har advantagen, men de velger å ikke presse den noe særlig. De vil bare ta det slow and steady. Mm. Det kan være det rette valget å gjøre. Ja. Du så jo alt det her etter at de greide å få de her to skjøttene, sånn, Celestial, så ble de... De respekterte dem mye mer etter det. Rek'Sai prøver febrilsk å pushe ut midlane, men dragen er snart spawna. Mm. Det ser ut som at Team Kent har full kontroll over minimappa akkurat nå i det området. Ja, de så vel det at dragen spawna snart, så de satt ned masse wards for å få full kontroll over hele jungen til Celestial der. Gold advantagen for Team Kent har vært veldig lik hele gamet egentlig. Det blir ikke større og det blir ikke mindre, så de presser ikke advantagen i hvert fall. Få se her om vi får en fighter. Gnar går inn i megaformen her. Det er god timing for det her altså, men de velger å backe ut fra Team Kent, altså. De vil ikke ha noe med den Gnaren å gjøre, de venter bare ut. Veldig smart av dem. Altså, Gnar-ulten kan... De kan make wonders. Der kommer spøkelsene. Ja. Og men, Bind traff nesten. Ah, det var close. Men Gnaren har ikke ulten lenger, og nå kan de kjøre seg på dragen. Veldig patient spill fra Kent her. Ja, jeg liker det veldig godt. Det er sånn man ikke ser i solo queue, at vi vet at Gnar-ulten er megaformen går ut. Ja. Men Celestial Game, de klarte ikke å ta dragen selv om de hadde Gnar på den. De hadde bare rett og slett ikke nok HP. Engage dem, går inn med Maokai, setter ned ulten der, og så Rek'Sai går etter, men ingen som følger etter Rek'Sai når han går inn på backline der. Åh, det er så close. De har så lav HP på Team Kent nå, men de klarte å få Rek'Sai ned. Ja. Vi ser, ja, kanskje de greier å få seg første dragen. Det gjør de også. Hæ. De ble utrolig low der, Team Kent. De var litt redde for å kjøre videre, men Ari hadde lav HP, så det kunne hende at de klarte å presse dragen ut, og i hvert fall conteste den. Ja. Men, ja det, jeg vil si at faktisk Celestial kom best ut av den fighten der. Ja, det er jeg enig i. God trade for dem. De får dragen. Det er veldig viktig at de skjøtter den fjerde dragen. Ja. Ja, for det stoppet også Team Kent i å bygge seg opp til en femte, altså... Akkurat. Det er den som er den viktige. Fjerde gjør ganske lite, egentlig. Ja, den gjør vel... så er jeg helt stille. Jeg tror det var tower... Less damage from towers, ja.
Rødbøffen har spånet på den røde siden. Tror du det kommer til å... TF setter ned ulten, og de går for Ari her. Får ned goldcardet, og Morgana treffer binden. Vakker charm for Ari, men nå har ikke sjans. Ja, greid å få ned før og greid å føre unna med ulten der. Esriel klarte å snegge til seg rødbøffen, men han må retreate inn til basen nå. Det er bare å defende det her, altså. Ja. Jeg liker synergien til Team Kent der. Sett ut spøker så han ser en treff. Ari, TF aktiverer ulten og går for å... Veldig... Det er ikke noe hesitation eller noe sånt. Mm. Så selv om Ari spilte den engagementen veldig bra, den charmen der var perfekt timing, så det nøtte ikke når Team Kent klarer å være så aggressiv og presse i lag. Ikke sant. De hopper som et team. Ja. Så det der, jeg vet ikke om du så, ikke den fighten som var nå, men den fighten som var nede med dragen. Du spurte om angående Maokai, hvor impactful han kom til å være. Ja. Men han greide faktisk å zone ut hele backline til Celestial der da. Og det endte med at Rek'Sai for inn alene på backline til Team Kent. Ja, han soka alt av damage, og det gjorde at de klarte ikke å komme i nærheten av Lucian eller Thea, som er de store machine gunsene for Team Kent. Ja, når han aktiverer ulten, så er han nesten udødelig, så... Men fortsatt 35 minutter inn i gamet, og Baron har ikke blitt rørt engang. Nei. Det er ganske interessant. Så de beveger seg bort her nå, tar ned Scuttlecrabben her, får litt vision der. Skal bare fjerne wards og skremme litt, tror jeg. Ja. Men nå har de ganske god kontroll over hele området her da, så de kan potensielt bait her. Men ikke keen på å vente til neste dragen, eller? For det virker som at det har vært name of the game så langt. Ja, om de vil kjøre om de vil kjøre safe, så kan de gjøre det da. Men det står jo en del penger på spill her da, så det er jo... De vil jo kanskje prøve å ikke ta noen risks. Ja. Ja, det her er en relativt viktig match, den som går videre, garantert topp 3. Og en nydelig stønn. Er det Morgana, Lulu og Morgana går ned der? Maokai kommer inn med en TP, men to stykker allerede nede. Det er alt for sent, altså. Det er alt for sent for Team Kent. Og de prøver å stikke av, men det ser ut som at Team Celestial bare presser på her. Ja. Maokai klarer kanskje å få en... Nei, han klarte ikke det. Ari er veldig lav, men fortsatt litt liv i den skrotten der, altså. Jeg vet ikke egentlig helt hva som skjedde der. Jeg tror Maokai var for langt unna til å klare å tenke noe av damagen. Ja. Lulu ble smeltet, og sammen med Morgana, rett ut. Jeg tror det var Estral Ulten og Morgana-kuen, nei, Ari-kuen som smelter dem så fort ned. Jeg ser jo, de går for Baron, og jeg har jo bare en Lucian som prøver å konteste den. Vi ser om han greier å gjøre noe mirakler her. Jeg ser ikke ut som han er så keen på å prøve seg. Det var en lett Baron der for Team Celestial. De gjør det veldig bra. Selv om de ligger bak, altså, så har de tatt kontroll over gamet akkurat nå. Men samtidig var faktisk TF på å splitpushe av bot og fikk faktisk ned Inhibitor-tårnet der. Og Ari treff Charmant, men gikk faktisk unna der. Var kanskje litt redd for goldcarden, for han har en veldig sterk burst nå, TF. Ja, han kan sikkert soloe Ari hvis han får sjansen. Så det gir mening å trekke seg tilbake der, men en god poke fra Ari. Forsa ut ulten, og det er ganske viktig. Ja. De greide å sikre seg en Baron, og så kanskje de blir å se etter en teamfight nå for å prøve å ta ned Team Kent. Det gikk jo faktisk veldig fint forrige gang. Ja, det er så sterkt å ha den Baron-buffen til pushen der. Han kan bare fortsette seg videre inn på midd og kapre de tårnene så han får gjort den gull-advantagen litt mindre. Nå begynner Estral også å komme. Han har Muramana og Frozen Gauntlet. Og så har han også Mercurial Scimitar, som er oppgraderingen til QSS. Veldig bra item nå, for han har addet lifesteal på det da. Åja. Se god pirking her fra Estral, han ulter rett på Morgana. Får her en grei poke på hodet. Ser jeg med Skrei og Siege ganske greit her på tårnet med Baron buffa minions her. Ja, første secondary tårnet går ned for Team Kent her. Ja. Det ble et veldig jevnt og bra game det her, faktisk. Ja. De med Celestial greide å hente seg veldig godt inn her. Det er bra å spille på bakfoten, liksom. Når de ikke hadde advantagen, så klarte de å holde fokuset og ikke bli for trist for at scoren var 12-2. Ikke sant? Ja, det er veldig, veldig bra at de
har sikkert prøvd å motgå han rop og... Ser at begge to bare venter på dragen her og... Ja. Og det blir en stor engagement her. Treff Charmin på TF, sett ned lulurten, men det tels veldig lite når... Han går så fort ned fra Ari-Q-en og Estrøl. Ja, TF hadde ikke sjanse til å holde seg i livet, og nå er det bare en 3000 gull advantage til Team Kent, altså. Og de får dragen også. Ja. De går vel for bot-tårnet nå, tenker jeg, for å få det. Ja, bot-tier 1 står jo faktisk oppe. Ja, men de greier jo å hente inn en del tårn nå. De får sikkert begge to, altså. Ja. Hvor lenge Baron Buffen den holder seg i livet en liten stund til, så de har tid til det. Er ikke så mye å defende her for Team Kent. Nei, det... De har fått til et veldig fint Baron powerplay her. Skulle ønske vi kunne ha sett hvor masse gull de har hentet inn, men det er en god del, altså. Klarer Team Kent å holde motet oppe her, altså. Det er det de trenger. De trenger en stor teamfight. Den neste teamfighten kommer til å si så mye om hvordan spillet går videre. Men de har blitt catchet ut fra Celestial. Celestial, de snuser svakhet, og så hopper de rett i det. Ja. Quickom har gjort en kjempegod jobb med å catch folk off med Ari Charmin. Ja, når TF-en var nede, så er teamfighten over. Ja. Ikke sjans hvis han går ned først for Team Kent. Han er den, rett og slett den viktigste. Han gjør mer damage enn Lucian akkurat nå. Ja. Det skal bli interessant å se hva Celestial velger å gjøre videre nå. Det er ikke noen store objectives på mappet før om en stund, så det blir vel bare tower pushing og farming, litt sieging her og der. Kanskje de skal prøve seg på topp tier 2? Ja, ser vel sånn ut. De beveger seg mot topp lane der. Men samtidig så ser du Team Kent, de pusher i lag mot mid her. Ja, det er veldig, veldig lurt, fordi at hvis inhibitoren går ned, TF aktiverer ulten og fer til inhibitoren, han har Lich Bane, så... Ja, det der er skummelt da, det er veldig skummelt, og Gnar kommer. Det er ganske lag der. Ari prøver på, må bruke ulten der, så hun har ikke ulten lenger da. Ja, det er litt synd egentlig, men å måtte bruke den der. Ja. Og Gnaren kan bli catchet ut her! Gnaren kommer her og får Mega Gnar, så ser man får ned ulten, gjør det! Hvor den gikk ned til slutt da. Men en trade mot Morgana, og det er fortsatt en veldig close teamfight her. De prøver å chase Maokai. Ja. Maokai flasher vekk. Får ned W-en og ser om han går ned her. Han har så lav HP, og der går han ned. Ja, bare Lucian og Lulu igjen der, og så har TF. Her oppe, vet du. Estral treff, Q-en. Og TF flasher over veggen, men det nøtter ikke, altså. Estral kan hoppe så ofte. Ja, han har så masse cooldown reduction nå at det bare glemmer å springe ifra. Men story of this game er liksom det at Team Celestial hadde en litt sånn dårlig posisjon i starten, men så blir den bare å chase ned etter at de får en sånn liten edge. De chaser helt til de får det de vil ha. Ja. Og det er carriesen til Celestial som ordner opp her. De har steppet opp i late game. Ja. Selv om det var litt shaky i starten for Estriel, så har han virkelig tatt seg sammen. Så litt skummelt ut, for Gnar der kom inn der alene på flekken. Men jeg fikk til slutt ned en ganske fin ulti og greide å overleve ganske lenge med tanke på hvor lite liv han hadde. Så, ja. Nå ser vi det at vi er oppe i 71.000 for Team Kent, og 71.600. Mye penger å snakke om her, altså. De har jo alle final itemsene sine for det meste. Ja. Lulu mangler en slott, og Morgana har vel noe å finpusse på, sammen med andre siden for jungler og support. Så ser vi også det at Celestial også er oppe i 71.000. Det er helt likt nå. De har vel også en edge over Team Kent i og med at de har vunnet i siste fightsene. Men her går Team Kent før midtårnet. Hver gang altså, Celestial prøver å hute seg på tier 2-en der, så presser de midt. Ja. Det ser ut som inhibitoren skal ryke. Det er kjempestort for Team Kent. Han får inhiben. Ja, Gnar går inn. Blir Megandar nå snart. Maokai er så lav. Ja, Maokai gikk ned, ja. Maokai detter ned. Gnar har veldig lav HP. Men det er god timing på Megandar, altså. Ja. Vi ser om Estrøl går etter Lucian, men Lucian dasher rett inn i han og dør. Det var litt synd der for Lucian, men han ble litt for aggressiv. Ja. Hoppet rett inn i tre stykker, man kan ikke leve da. Ja, de chaser han her. Får en Charmin spellskille var på.
pent spillskilde der fra Morgana. Veldig nødvendig, eller så hadde TF gått ned. Hvis TF går ned her, så tror jeg game er over, rett og slett. Ja, det er så lange deftimers nå at det, det skal ikke masse til fra en game. Det kan hende faktisk bli å prøve å gå før det. Ser at Team Celestia velger å ikke gå for Baron. De vil presse det her gamet ut. De vil bli ferdig med det. Ja, ja, det skjønner jeg godt. Etter så langt de lå nede i, i starten. Så jeg har vært et Ari-treff på Charmin og gikk ned. Det tror jeg er game, altså. De går for de siste tårnene her. Skal skvise det lille livet som er igjen i Team Kent. Nå har de endelig fått gold advantage. Det tok dem 44 minutter, men de har fått den. Ja. Her går det første tier 4-tårnet. Det er nok GG der. Pusha ned, men her kommer Maokai prøve å stoppe dem. Men så, det er så lav HP. Ja, den går så fort ned. Og det er GG til Celestial der. Wow. 1-0 til dem. Wow. Det er best av tre da, så Team Kent har fortsatt sjansen for å komme tilbake. Men de leder så sinnssykt mye. Ja, heldigvis er det best av tre. Det var veldig, veldig bra. Hvis vi bare hadde sett på rankinga til de her karene, så hadde vi nok forventet at det gikk for Team Celestial, men ikke at det skulle være så close. Nei, det forhåpentligvis så blir det 1-1, og så det var veldig close. Da tar vi en liten pause mens neste game kommer på vei, så blir vi å hoppe rett inn i det så fort som mulig. Ja. Hallo og velkommen tilbake til Team Kent mot Celestial Gaming. Det er 1-0 til Celestian, og vi er i game 2. Vi har kommet inn i bandfasen, og vi har sett tre band så langt, så kan vi ta og snakke litt om dem? Det er noen forandringer fra forrige game. Ja, Team Main Celestial har respektert TF'en til Team Kent, og Team Kent har respektert Ezreal til Celestial. Så begge har bannet de fra forrige game da. Da får vi se hva de gjør videre om dem. Fortsatt Kalista-ban fra Team Kent. Kalista, ja, de vil ikke spille mot den i det hele tatt. Nei. Malphite-ban så vi forrige game også, men det er noen target picks her. Det er det. Og det skal bli artig å se om den faktisk target-bandet Lulu Jungle fra forrige game. Ja, det funket jo rimelig godt en stund, hvertfall. Ja. Jeg liker uorthodoxe picks. Det bringer alltid litt spenning til matchen. LeBlanc, ja, den skal ut igjen. Ja. Får vi se hva siste bandet fra Kent. Tippa Fiora eller GP. Om begge er open, da skal det bli veldig interessant. Det blir sikkert en ganske aggressiv top lane da. Ja. Eller GP kan jo også spille mid. Han blir vel spilt mer mid enn han blir top på grunn av poken han har med barrelsene og sånt da. Ja, der kom Fiora. Skal vi se om hva first picket blir da. Lukter du GP her altså? Det spørs. Nå er jeg litt usikker på om top lane eller mid lane spiller GP. Men ser ut som jeg kanskje går for Lulu for å sikre seg henne. Ja. Lulu, first pick igjen. Det er andre gamet på rad. Ja, veldig sterkt pick. Så versatile kan gi det. Kan sette på ulten på squishiesene og beskytte og shield. Hun har egentlig alt for å beskytte en carry da. Tydeligvis kan du spille henne i fire roller, så det fungerer ganske bra som first pick. Etter forrige game kan du nå spille henne i jungle også. Confirmed at lovla. Her ser vi i Narn igjen. Ja, går fortsatt for den Narn, ja. Men det var vel, var det ikke Celestial som hadde Narn? Det var Celestial som hadde Narn siste gang, så nå er den på andre siden. Sammen med Lulu på andre siden. Ser ut som han kanskje går for Lucian igjen. Funket veldig bra for den forrige game. Ja, Lucian, den hjalp veldig mye på. Ja. Så det blir interessant å se hvordan AD Carry som kommer til å være ved siden av, eller kommer til å være mot Lucian på Team Celestial sin side. Jeg ville kanskje ha picket noen som kanskje kan trade litt bedre med han. Det er jo ikke så veldig mange som kan gjøre det da. Men, Morgana pluss Lucian igjen. Ja. Da er GP åpen, og da får vi se. Går de for Kog'Maw? Da er det veldig viktig. De har jo Lulu til å beskytte Kog'Maw veldig bra. Men om for eksempel Team Kent picket noe som kan catch Kog'Maw fra bak, altså noe som kan dash inn på han, eller flanke han fra siden eller noe sånt, så... Det kan også hende at Team Kent, nei, at Celestial tar en litt avansert taktikk, at de hovrer over Kog'Maw for å baite han, for å få Team Kent å pikke han. Er det en greie? Det kan være en greie, ja. Vi får se om det hjelper dem noe særlig, men de har forandret mening og gått for Rek'Sai her. Ja,
går fortsatt for Rek'Sai som han gjorde forrige game også. Mm. Jeg fikk ikke til så veldig masse med han early game da, men... Nei, late game så hadde noen pene engages fra Rek'Sai, så man skal ikke se bort ifra at han har god kontroll på late gamen i alle fall. Mm. Gnar pick igjen, kanskje? Interessant at vi ikke har sett GP enda da. Det kan være at det er ingen som er veldig komfortabel med å spille han. Mm. Jeg vet han blir bannet veldig ofte i solo-queue, i hvert fall altså høy elo solo-queue da, så ja. Folk får ikke brekket han så veldig masse. Mm. Så det kan være det. Oi, Elise, ja. Hva du tenker selv om Elise i denne metaen? Jeg liker Elise veldig godt, early game. Når du picker Elise, så er det veldig, altså du har jo det du kaller for 2-mot-2-matchups da. Ja. Med jungle og en laner da. Og Elise pluss en laner vinner som regel alltid en 2v2 skirmish early game. Mm. Så du kan godt counter jungle med å vinne det meste av skirmish. Ser ut som Celestial her går for en Protected Kog-komp med Lulu og Janna. Ja, nei, det her kan fungere ganske bra. Jeg ja. Ser 3 TP'er på dem, men det tviler jeg på kommer til å vare lenge. Mm. Han forandret mening, han vil ikke ha det Elise likevel. Han kjørte på med Wukong. Ja. Hva du tenker om det? Det ser ut som han liker å spille ting i jungelen som ikke er så vanlig. Da. Mm. Nå har ikke jeg sett Wukong Jungle på veldig lenge, så der tør jeg ikke å ta noen avgjørelser. Jeg hørte fra kusina mi at det var bra, men hun er i Gold League, så jeg okay. tror ikke jeg hører på hennes mening noe særlig. Det er år og dag siden jeg har sett det i hvert fall. Kog'Maw og hva han heter igjen? Corki? Corki, ja. De blir nok å spille han mid... når jeg skal spille midlane, så spiller jeg alltid Corki mid. Ok, så det er Kog'Maw som AD carry her? Ja. Det er interessant. For den Corki har du den burst damage'en med Triforce Spike'en da, og Poke'en med ulten da, så... Er han en character som man bruker ATP på da? Nei, han nye passiven til Corki, det heter The Package. Den spawner, jeg husker ikke helt timeren på den da. Mm. Når du får den, så får du veldig høy movement speed, og når du aktiverer Valkyrie, så får du veldig lang range på Valkyrie'en, og så kan du, når du treffer enemy champ, så blir det noe til CS da. Ok. Mm. Så ser vi da Team Kent picka Orianna her. Prøver seg å gå for en Gnar eller Wukong-Wombo-kombo med Ori-ulten da. Det er mye area of effect her, altså. Ja. Stor burst-potensial i teamfights. Men vi så jo det at Team Kent hadde veldig god kommunikasjon i forrige fight, så det skal ikke, jeg tror nok de skal greie å få det til. Det gir mening her. Du kan lett bare putte ballen til Orianna på Wukong og få han til å styrte inn med ulten. Ja, eller Gnar-ulten da. Mm. For Mega Gnar-ulte han, pluss Orianna-ulten, da er de... Mm. De har jo litt sånn teamfight-diffuse med Janna sin ult, og Rek'Sai er også ganske flink til det med knock-upen sin. Mm. Lulu sin ult er også ganske viktig i forhold til det å fjerne de der som er så aggressive og in your face, sånn som Wukong. Ja. Gameplan til Celestial her burde egentlig bare være å holde rangen så godt som mulig med Kog og Corki. Corki står bare der og pusher ut raketter, og Corki, nei, og Kog'Maw står nå og spyr dem ned med W-en. Når jeg sier spyr, så blir det å skjønne hva jeg mener når han får Rageblade og Hurricane. Ja. For da spøtter han så fort at det ser ut som han spyr ut. Masse grønt sliv. Mm. Har du noen predictions for denne kampen da? Hvordan line-up liker du best? Jeg er veldig glad i Kog'Maw da, så, men jeg liker egentlig line-upen til Team Kent bedre da, om de greier å execute den ordentlig da. De har egentlig gode muligheter til å komme seg bak til Kog, men det er alt avhengig om de greier å få vision på Wukong eller ikke. Om han greier å flank backline til Celestial, så kan de gjøre veldig masse. Mm. Men om de aldri kommer seg bak der, så blir Kog og Corki å drepe dem. Jeg tror det som Kent kanskje har lært fra det forrige gamet, var at de er ikke så helt stabile på late game i forhold til Celestial Gaming, så det kan hende at dette er en type lineup der de vil snowballe kjempefort og ende gamet før det går ut i 30 minutter, 40 minutter, sånn som det forrige. Ja, eller rett og slett å pikke en bedre teamplay, altså teamfight-komp da. Mm. For du så at de tapte jo alle teamfights forrige game, så det kan hende at de blir å kjøre alt på teamfights til gamet. Ja. Mm. Ja, ganksene deres var kjempesuksessfulle tidlig, så det kan hende at dette er... det de trenger for å være litt mer stabil på late game teamfights. Sånn. Mm. Men om Celestial som sagt får Kog opp og gå og beskytte han, så Hurricane treffer jo 3 stykker samtidig med W-en, og Hurricane applier jo også on-hit effects da. Ja. Og W-en til Kog gjør jo HP percent damage. Du får jo den prokken på 3 stykker. Ja. Så... Men ja, hadde jeg vært Kog'Maw nå, så hadde jeg vært jævlig redd for den Wukongen der. Hvis du spiller mot en Kog'Maw, vil du type, og du er Wukong,
Vil du prøve å lage en build som ikke er så HP-orientert da, fordi at Kog'Maw har denne prosentskaden? Jeg ville kanskje prøvd å gå en litt blanding mellom litt tanky og litt damage, ja, bare for å få... De trenger damage på han da. Gnar kan ta all tankinessen, egentlig. Ja, ja. Så han kan være bare initiator med stor burst-potensial, mye AD. Ja. Så hvis han begynner med det tidlig i jungelen, så han kan liksom kjøre det ganske fort, da tror jeg det her kan bli en ganske, ganske god kamp. Ja, jeg gleder meg til å se teamfights. Mm. Se om en perfekt executed teamfight er alltid nydelig å se på. Ja, ja. Spesielt når du har en sånn lineup som Team Kent har det. Mm. Men så er det også ganske nydelig å se på en Kog'Maw som spøtter ned 3-5 stykker. Mm. De går så fort ned at det... Hvor stor impact har Corki mot line-upen til Kent? Han kan stå egentlig og prøve å poke. Team Kent blir å se etter en potensiell engage-mulighet. Corki kan stå og poke dem mens de bruker den tiden. Med mindre de er bare fyrer på med en gang. Men de blir nok mest sannsynlig å stagnere litt og prøve å se etter en åpning. Ja. Da kan Corki stå der og bare poke dem og poke og poke. Så Celestial sin gameplan er å defuse og poke teamfights? Ja. De burde i hvert fall ikke prøve å gå inn i Team Kent. To veldig, veldig merkelige stiler, egentlig. Sånn, mot hverandre så er det veldig store kontraster. De har forskjellige gameplan, og vi kommer nok til å se ganske store forskjeller bare tidlig i gamet. Ja, og de sier jo da at Hard Engage tar poke, da. Men Hard Engage er ikke alltid så lett å få til. Jeg tror det har med spillestil og posisjonering, men vi kommer rett inn i gamet nå. Ja. Ser vel ut som det er standard items igjen. Ikke noe overraskelse her. Triple check, sånn som forrige game. Ja, får ikke heller se ingen køll på Kog'Maw da. Mm. Som er det nye starter-itemet da. Men jeg har sett noen som faktisk har gått køll på han da. Men jeg synes faktisk at... For at det er noe man går hvis man tror man blir å slite på lane da. Mm. Men jeg synes faktisk Kog'Maw har en veldig god laning phase. Ja. Vi skal bare nevne at jeg heter Tore, som han heter egentlig norskeren. Så hvis noen av dere kjenner til han, så er han en ganske, ganske dyktig spiller med... Et annet pseudonym som han er mer kjent med. Ja. Ser vel ut som det er en ganske standard start igjen her med bare å protect paths inn i jungla og slikt da. Veldig rolig start. Begge to ward the river. Mye wards på den røde siden i forhold til blå. Blå har lagt ut en ward, og vi ser tre røde wards. Ja, man trenger ikke å ward så masse når... I de her gamesene her på Lovland så vil vi nok mest sannsynlig se standard lanes da, da trenger man ikke å ward. Frykter man at det blir lanes opp, så kan det være lurt å få litt wards inn i jungelen, altså deep wards inn i jungelen for å se hvor de blir å starte. Men jeg tviler på at vi blir å få se noen lanes opps. Vi kan ha tenkt å starte på Frosken, og Rek'Sai starte på Golems. Ganske, ja. Ganske normalt egentlig, helt standard. Kanskje jeg får se en 2-mot-2 skirmish topp i og med at begge vil bevege seg sakte, men sikkert opp mot topplane etter hvert. Lulu mot Gnar, da. Hvordan er den matchupen? Ja, altså, Lulu... Jeg tror det er den som får ned mest damage early win. Rett og slett. Begge har ganske god early damage. Og mye poke. Ja, veldig masse poke. Mm. Og midlane, Corki, det er også en veldig sånn skill-matchup da. Ja. Orianna mot Corki. Jeg tror det vi må fokusere på er botlane altså. Ja, sette i gang med en bind right off the bat der på Kog'Maw. Det ser du at de pusher noe inn her for å prøve. Det ser ut som de vil bli level 2 ganske kjapt der. Ja. Skal vi se. Jenna var litt for sen med den shielden på dodge-bindingen for Kog'Maw. Ja. Så han har litt lite håp, eller sånn litt mindre håp enn han burde ha akkurat nå, men det ser ganske jevnt ut. De vil bare pirke og prøve å få farm. Mm. Ja, det er jo egentlig, altså Jenna og Kog'Maw blir nok egentlig bare å prøve å farm og poke. Mm. Ganske stille start akkurat nå. Wukong jungle, Rek'Sai, de er begge to på vei til rødbuffen akkurat nå. Mm. Kanskje vi ser en rotasjon topp, i og med at det er rette veien å gå for dem i forhold til posisjon. Ja. Lucian er også en... Mange mener at Lucian er en lane-counter til Kog'Maw da. Mm. I og med at Lucian er en ganske god lane-bully også. Ja, men Kog'Maw har tatt kontroll her altså. Ja, har det. Veldig, veldig aggressiv off the bat, selv om de har en matchup som ikke er favored for dem i det hele tatt. Nei, men så lenge Team Kent står bakpå sånn som det der, de kan heller ikke gjøre så veldig masse der, det skal være sagt da. Mm. Så kan de egentlig bare stå og farm og poke med W til Kog'Maw.
Jeg tror vi blir få se en roligere botlane det her gamet. Ja. Kanskje, jeg tror kanskje midlane kommer til å være det, der det er mest action i med at Corki vil alltid se etter å prøve å harass Orianna mest mulig med auto-attacks og Q-en og... Orianna må være vanskelig å spille, og vi ser allerede hun har litt lav mana på midden her akkurat nå. Ja. Så ligger et lite stykke bak Corki egentlig. Orianna var veldig... hun ble ikke spilt på veldig lang tid, men de har nettopp buffet Teens Unholy Grail da, som er veldig god mot poor champ, som trenger veldig masse mana. Ja. Så vi begynner å få se en del, også i pro play, Orianna kom tilbake. Mm. Orianna late game... du kan enten tape hele gamet med, eller så kan du vinne et helt game med. Og får du en feilult på deg selv, så ser det veldig dumt ut. Ja, det er vanskelig å kontrollere. Men, ja, men får du en skikkelig bra ult, så kan du faktisk vinne en late game teamfight. Mm. Ser du som Corki har tatt god ledelse når det kommer til last hit? Orianna er på 16, og Corki er på 29 akkurat nå. Det er kjempestor forskjell. Corki har vært veldig, veldig flink med last hits om det her gamet. Det er sånn Corki mid, han dominerer veldig early også. Så har han også den mid-game-spiken med Trinity Force da. Ja. Så mest sannsynlig så blir vi å få se at med en gang han får den Trinity Forcen, så blir det man prøver å force et play da. Botlane så er det helt lik farm på begge AD carries on top, så ser vi at... ja, her ser Ludo vi også at Wukong er på tur mot botlane, rett bak Kog, og Jenna Kog ble nødt til å bruke flashen der. Det var en veldig tidlig ignite der, altså, på Kog'Maw. Men de hopper på Jenna, og det ja, vil fortsatt se en flash her. Kan også en TP inn. Se her, Morgana kommer seg fint unna. Lulu er der, Rek'Sai kommer også, kommer en ny TP. Åh, det her er skummelt. Narset. Nark kommer rett bak dem og får en nydelig hopp på Lule der, slik at han kommer seg unna. Så vidt han overlevde. Åh, de er så lav. Det var en merkelig disengage der, altså. En stor, stor fight, og ingenting skjedde. Ja, men det var fint spillet av begge lag. Åh, skal vi se, traff en binding på Kog'Maw. Ja, det var en pen exhaust der for å holde han i livet. Ja, pluss at han fikk energiskilde på seg. Det var tight der. Ja. Alle er lav egentlig, og det er ingen som har lyst til å fighte noe særlig nå. Vi har allerede sett en forskjell fra forrige game, og det er det at Celestial faktisk... Åh, Lucien lander, Morgana lander en bide, og Lucien greier å plukke opp first bloodet der, og plukke opp da 400 gull. Vi ser Team Kent igjen som starter ledelsen med en solid kill i early game. Ja. Kog'Maw overextendet litt der, burde ha backa off når alle de andre backa der. Men det, som jeg skulle si i sted, at vi ser allerede en forskjell med at Celestial faktisk følger opp da, TP-en til Team Kent etter game. Det greide ikke å gjøre forrige game, da gjorde at Team Kent greide å få en veldig stor lead early on med TP-en sine. Ja. Ja, de var jo kjappe på button der. Celestial var jo den som fikk TP-en først. Ja. Men det hjalp dem lite der, altså. Det ble bare en disengage. Wukong er ganske lav og prøver å ta Raptoren her. Det ser ut som han kan ha muligheten til å dø. Ja, vi får se om han kanskje... Hvis han har... Åh, det er close. Det er close. Ja, det... Åh, greit å komme seg unna. Fikk din spin på W-en hans. Orianna kastet bare en ball for sikkerhetsskyld på gutten. Ja. Rolig på topp som vi egentlig forventer. Selv om det er to poke-lineups, så virker det som at de er veldig content med å bare farme og slappe av. Ja. Ingen av dem som har lyst til å pirke så mye i hverandre. Bare være gode venner. Ja. Det, som Lulu så vil det bare bli farmet sånn at... altså Lulu har veldig masse utility. Mm. Og desto mer AP du har, desto bedre blir utilityen. Mer movement speed, mer shield. Ja. Ja. Rek'Sai prøver å rote seg inn på Raptors, men han finner ingenting der. Skal han prøve å gå mot mid? Her er det ward da. Orianna backer allerede tilbake. Han burde vite at det er en ward der da. Ja. Men nå la ikke med å waste tid der og spreng rett for redbuffen sin. Ja, det var ganske obvious når Orianna trekker såpass langt tilbake plutselig. Ser at Orianna får ta blåbuffen her fra Wukong. Wukong har tenkt å rotere botlane, kanskje vi får se en stor engagement her nede nå. Ser vi også at Kog'Maw og Jenna holder seg litt mer tilbake nå, og Lucien og Morgana kan egentlig bare freeze litt. Åh, han kjører long road hit, kan han ta og stjele rødbuffen? Nei, han ser den ikke, han går for bottom lane her. Nå har den fått teften av han. Ja, har en pink i brøsjen her, så han vet at Wukong er på tur da. Blir nødt til å stekke av. Jeg ble ikke så mye ut av det der, altså. Ser også at Lulu har fått RS en del på Nar og pushet inn tårnet der. Corki tok nettopp pinken til Orianna. Og fortsetter å dominere lane sin ganske mye. Har en del last hit advantage her. Corki prøver å hasse litt med han. Ja.
Så er også Rek'Sai kommer inn på midlane, lander en fin knockup, men Orianna greier å flashe unna. Men da er hun fri for flash da, og... Ja, det er ganske viktig å fjerne flashen til Orianna. Nå er hun hjelpesløs hvis det kommer en til gank. Mm. Og du så hvor... hvor Jeg på Wukong på botten, fyr av ult igjen, og Lucien plukker opp nyttig et kill. Det gikk norskeren ned igjen. Ja. Samme som sist, han er en av de første som dør, og Lucien har tatt ledelsen. Fått begge to killsene, og det er akkurat samme story som forrige game. Kent, de er flinke i early game, veldig, veldig dyktig. Mm. Jeg liker også jungleren til Kent spiller, og uorthodoxe picks, og får det til. Ja, ja. Lulud, han spiller Lulud jungle forrige game, og... Han spiller ganske bra, fikk det godt til, og nå kommer han inn på Wukong. Og vi må gi mye kredit til Morgana-spilleren, fordi at han er, har vært en veldig flink support til, til Lucian. Det er, ja, det er grunnen til at Lucian har vært så flink, det er fordi at han har en god medspiller som har hittet bindingsene til rett tid. Ja, han har vært veldig mange viktige binds for i game også. Mm. Men det Rek'Sai kan gjøre nå er egentlig bare å sette mid, trenger ikke å gank. Vet at Orianna ikke har en flash, så han kan egentlig bare være der for å skape pressure. For å få Corki til å bli enda mer fedd da. Ja. Trenger ikke så mye mer enn det, altså. Wardson har gått ned, så det er litt skummelt for Orianna å komme seg langt frem. Så farmen kommer nok til å skli i Corki sin favor de nærmeste minutterne i hvert fall. Ja, Orianna har jo heller ingen flash da, så hun blir nødt til å spille mer safe for... hun er sikkert redd for Rek'Sai'en. Så faktisk at selv om Kog'Maw gikk ned sist, så brukte han ikke flashen eller healen. Så kan hende at han har lyst til å bare holde dem så lenge som mulig. Ja, det er mange ganger, sånn, det ser man jo også på sånn stort, hvis du ser på en Silver League-spiller for eksempel, og en Diamond eller Platt, er at veldig mange på, de greier ikke å avgjøre om det er verdt å bruke flashen eller healen, ja. Mens veldig mange andre, sånn, hvis de er litt høyere i ranka, så ser de det at, ok, jeg dør uansett, ja. Jeg sparer det heller. Kan være en vanskelig avgjørelse for nyere spillere. Ja. Det er noe man bare må lære seg. Det har man i teften når man har spilt lenge nok. Mm, det er det man kaller for split decision. Ja, split decision. Eller, ja. Split sec decision, ikke ja, det? Ja, det er vel det. Lucian pirker litt lett på Kog'Maw. Kog'Maw gjør akkurat det samme tilbake. Får vi se ulten til Lucian, og det er ganske aggressiv footing. Corki har package nå, skal vi se her. Kan det også en TP ned her? Kan det også en TP fra Team Kent? Det er en nydelig package. Det blir en stor teamfight her, altså. Jeg kommer i packagen. Ja, jeg fikk ikke nok av noen her, men er det Wukong helt alene med ulten der? Gnar ble bare kastet ut av teamfighten, og han har fått ulten oppe nå, men han har ikke håpet til å komme igjen i gamet. Ja. Og Lucian dør bare. Ja, Corki med en nydelig, kom seg nydelig over veggen der, og plukket faktisk opp et triple kill. Veldig stort for Corki. Det er helt vanvittig. Gnar hadde ikke sjans en gang, og den plukket opp 4 kills der. Det er veldig bra spillet av Celestial der. Ser ut som en mye mer pigg det gamet her i forrige game. Kan være at de hadde... At de var litt sånn rustne etter... Kanskje de satt opp sent i natt eller noe sånt og var trøtt. Tror det er ganske mange som har gjort det her på landet. Vi får se dragene tatt av Celestial, og Celestial har fått leaden nå i både kills og gull, og fått dragen, så det ser ut som de har tatt kontroll over det her gamet. Ja. Og Corki er vel ikke så veldig langt unna Trinity Force nå, tenker jeg. Mangler bare en bit igjen. Han mangler zealen, så har han fulle greia. Ja, han har ikke helt rå ennå da, men... Skal han vente på den? Ja, der er han hadde faktisk rå. Glem det. Det var Trinity Force, og det her kommer til å bli så stort. Nå må det bare Force fight skirmishe med Corki, for nå blir han å drepe alle. Han har Trinity Force bare etter 12 minutter. Ja, det er så tidlig i gamet. Ja. Han har fått god farm, masse kills, han har spilt veldig on point. Det at han fikk 3 av de 4 killsene der er helt vanvittig. Det spiket gullen så mye. Mm. Ja, det viktigste var jo killen på Lucian for å skjøtte han, fordi at hvis Lucian klarer å få en god start, så tror jeg Kent gjør det samme som han gjorde forrige game, og bare kontrollerer så lenge som mulig. Ja. Men som sagt, Kent har en teamfight-lineup, og de har en litt sånn late game-orientert greie. Mm. Så hvis de klarer også å holde kjølen og ikke bli så stresset av at de ligger litt bak i kills og penger akkurat nå, så tror jeg de kan klare å klatre seg inn. Ja, her ser det de går for Lulu. Gnar er i megaform, og Wukong bruker uten å gå etter Lulu der. Mulig at det kanskje var en misklikk. Kan det at det var en misklikk? Kan det at han ikke hadde mana til charge, eller ikke cooldown? Ja. Men det så ikke så bra ut der. Nei. Det er sånn så kanskje. Nå ser vi Corki kommer inn mot mid, og skal sikkert bare bølle ut Orianna så ikke hun får noe særlig farm.
velger å ta Pink Warden nå, men så hopper han rett inn på lane. Har også blue buffen der, så han kan spamme mer rockets på Orianna. Ser Orianna er kjemperedd for det her, og Rek'Sai har vært litt aggressiv i jungelen og vist seg frem. Ja, skapet pressure. Slik at ser du, og nå er Orianna helt nødt til å back. Han må bare stikke hjem. Ja. Ikke fornuftig å bli det her hvis det er skumle karer i nærheten. Og Corki får så mye freefarm og så mye space fra der. Kanskje han kan klare å rote litt med tårnet? Ja. Ja, han velger å stikke tilbake. Ja, stikk tilbake for å deny Orianna mest mulig farm. Det er nok lurt. Ser at Rek'Sai har tatt rødbuffen, han har gått ned til Golems. Han tror han kommer til å rotere ned bot, og så kjøre den på en til sånn liten teamfight. Det kan hende, men det er litt vanskelig å få til en gank på Lucian og Morgana. Med Kog, Janna og Rek'Sai, så det er ikke masse de får gjort der. Ja. Ser vi treffe en bind på Kog'Maw og sette ned et fint spillstiller. Lucian blir exhausta, men de får ned Kog for det. Ja, det var ikke så grei posisjonering der for Kog'Maw. Han blir punishet for det med en nydelig bind igjen. Ja, nok en gang treffer han binden på avgjørende tidspunkt. Det her beveger Wukong seg mid, og Corki er veldig low, får ikke ned Orianna, men Wukong går inn og får en shutdown på Corki. Ja, det der er så sinnssykt viktig. Akkurat nå som han har picket opp Trinity Force, det at de klarer å bølle han ut av å holde seg i livet litt lengre og få presset på Orianna, det er kjempeviktig. Vart litt greedy der med å fight Orianna, men han hadde ikke noe vision rundt seg. Det er alltid farlig. Det var bra gamesense der av Wukong å rotere inn og plukke opp den killen. Ja, veldig bra. Vi får se top lane. Veldig litt som har skjedd der. Oi, tårnet i topp er faktisk nesten dotter ned. Det har jeg ikke merket. Ja, det er to hit til fra Lulu, så er det borte. Ser det som Lulu har lyst til å presse videre her. Vi ser at Gnar prøver febrilsk å drepe minions, så ikke han kommer ned til tårnet. Men Lulu har beste waveclearen av de her to. Ja, det har hun. Vi ser Gnar-ulten kommer ut, så det kan hende at han klarer å få stoppe tårnet og ryke akkurat nå. Ja. Det gjør han. Lulu respekterer Gnar-megaformen da. Ingen som er så keen på å ta den der Rift-karen? Nei, det er... som regel da, så er det... Så ser man at folk tar den enten... Her ser vi, de går etter Wukong, kommer Orianna og gir han mumenspin, men Rek'Sai flasher etter. Ah, det var nok en litt optimistisk flash der. Ja, men jeg får mest av service tårnet for det da, så det er worth. Worth. Ja, tårnet ryker ned, og tårnet på topplane holder på å ryke selv. Jeg må bare få Lulu til å presse. Gnar kommer fortsatt å holde seg der oppe så lenge som mulig, fordi han vil ikke at gullen der skal gå til Celestial. Nei. De greide jo også å få et midtårne nå. Åh, Morgana har blitt catchet ut på botlane. Ja, de går rundt til Corki. Åh, fikk nesten Morgana. Eller er det da to mot fire? Jeg tror ikke de får gjort så veldig masse her. De prøver å stikke av her, men Lucian har blitt slået. Ja, kommer en tepe og greier å escape ganske fint. Orianna kommer med treff bare en på ulten. Veldig synd for Team Kent. Tror den ulten var mest for å zone, men Morgana røyk ned. Kog'Maw fikk jeg dessverre ikke med meg. Det var nede i buska. Morgana hadde så lite å håpe at hun var bare støkk der. Kunne ikke tepe hjem. Men ja, det var ganske bra teamfight der for Celestial, den bare zoner ut folkene, og Orianna måtte dessverre bruke en ultimate som hun ikke hadde så lyst til å bruke der, bare for å zone. Verker også som Celestial anticipated den ulten der, for dem... Åh, Wukong kommer inn, og han tar Rek'Sai! Ja. Veldig pent play der. Ser også Lulu går etter Wukong, men det er ikke masse å få gjort der, de går heller for tårnet. Klokt vel. De prøver bare å få en større gold lead med de her tårnene sine. Alle tårnene nå har røkket, alle tre. Så leaden, den kan vi se, den er litt stor akkurat nå for Celestial Gaming. Ser også det at Celestial har litt mer vision også i enemy-jungelen enn det her gamen forrige game. Sett ned en del blue trinkets der og der. Ja, det er så viktig å følge med på rotasjonene til jungleren for eksempel, så man ikke blir catchet ut med det. Ja. Den ble jo fortsatt det. Jeg tror de var klar over at Wukong kom, men kanskje de ikke var så redde for han allikevel. Nei, mulig det. Ser at Ragen spawn om 2 sekunder, og Kent er helt klar for det, noe som Celestial ikke er. Kanskje de skal klare å snappe den før Celestial klarer å komme seg inn. Vi ser Corki kommer her på bakfoten, men Morgana misset en binding, for en gang skyld. Ser du damage'en til Corki? Ja, de er så redde, altså. Det er ikke lett å gjøre med når det kommer en pilot med bart og skyter på alle. Ja, jeg ser også at han velkører faktisk defensivt der.
Enda en binding som ikke helt traff mål, men det gjør absolutt ingenting. Mm. Det var ikke så mye mer å hente der. Altså, Celestial plukket dragen og zonet veldig bra. De har... jeg tror at nok Team Kent, de velte ikke force fighten der, for som du ser så er Wukong-ulten enda nede da. Mm. Og den er ganske viktig for dem. De er hele kompen deres handler kun om ultimatesene deres, så får de samkjørt. Ja. Men til nå så har Celestia greid å presse dem såpass hardt og ulig at de har ikke fått forsa noe ordentlig teamfights da. Så det som har vært litt uheldig for Team Kent, at de har rett og slett ikke hatt... Oh my god, for en stor ult! Nydelig ult til Orianna, så får Lurien rett opp etterpå og får en ku på to stykker samtidig. Klarer de å chase ned Lulu akkurat nå? Ja, gir Wukong movement speed og får ulten på Lulu. Lurien kommer inn der. Se om Wukong går rett. Kogma dør! Se om Lurien også får greie å plukke med seg Lulu, og det gjør han. Rexa gir og dreper Lurien. Men det stoppet ikke Team Kent fra å gå etter Rexa her også, men... jeg tror de må gi opp chasen her, men det var en nydelig, nydelig chase fra Kent. De klarte å få noen superviktige kills. Ja, nok en gang så ser vi også at gamet går sånn fram og tilbake med at Celestial plukker noen kills her, og så kommer Team Kent også og plukker opp kills. Det er så jevnt. Ja. Bra spill fra begge parter, men... Det er alltid veldig back and forth, og det gjør det bare mer interessant å se på. Vi ser om Corki greier å få ned Gnag. Nå er det snart i Megaform. Det er så mye damage. Får også ulti av Corki i veggen, men Corki har mye mer damage enn Gnag. Ja. Men det kan hende at... han klarte ikke å dodge den. Det var close, da. Ja. Gnag gjør utrolig overraskende mye damage når han først får komme i den monsterformen sin. Ja, han får jo også så sykt med stats, free stats, når han blir i big formen. Det Team Kent må fokusere på nå er egentlig bare å prøve å få ned tårn, slik at de kan catche opp i global gull. For nå har de har ikke fått ned ett tårn enda. Ja. Hva er den der AOE-effekten når Kog'Maw skyter forresten? Det er Ragebladen, som det er vel når du har 8 procs, så får du en liten AOE-effekt. Ah, ok. Og så får du også mer attack speed. Mm. Sånn ny forandring som ikke jeg har klart å få med meg. Ja. Når han vil få Hurricane også, så vil du se at den vil proc ganske kjapt. Ja. Se litt... Wukong prøver å ta rødbuffen, men Rexa har lukta teften her, altså. Ja, men Wukong greide å smite inn. Se om han kom seg unna, altså. Det var pen disengage der, og klarte å få med seg rødbuffen, den ble ikke stjelt. Nei. Veldig viktig. Ser også at de roterer opp mot topptårnet her for å... Men her er også Orianna, så de må passe seg for shockwave, for hun har to veldig gode shockwaves nå. Ja, og prøver hun seg. Nei, hun skal bare zone. Men det er pent at hun viser liksom frem hva hun kan gjøre. Åh, det er nydelig gjort! Da får hun en firemann shockwave på hele Celestial Gaming der, men hadde ingen follow-up. Skulle gjerne hatt en Wukong knock-up der, altså det hadde vært så pent, men... Ja, de har enda ikke prøvd seg på å sette ballen på Wukong, og så stelfe han inn og kjøre en ult, og så Orianna ult. Det er ikke lyst til å se, men... Ja, det er noe jeg ventet på. Ja, men det er ikke sikkert de får det til, for det er litt vanskelig å få det til i en match. Kog'Maw og Corki, de prøver å pirke ned Team Kent akkurat nå. De gjør det så best de kan, bare for å få ned tårnet. Og der kommer Wukong ult igjen på 5 stykker, men går like fort ned som han kommer inn. Må ha den med Orianna. De må ha mer AOE for at de skal klare oss å få ned hele laget. Men du ser at de er låg. Det bare trenger det lille dyttet for å få dem ned. Ja. Ja, de ble ganske low der da. Men hadde de fått Ori-ulten og Wukong ulten i laget, så tror jeg faktisk de kunne ha tatt alle 5. Noe som er litt kjipt her er at Orianna har dessverre bare fått det siste så langt i gamet, så hun ligger litt bak i itemsene. Bare fått Ludens Echo, og that's it. Ja. Hun har ikke gått fra teens, faktisk. Det er ganske interessant. Kanskje hun forventer at hun skal få alle bluebuffsene i gamet? Ja, mest sannsynlig. Wukong har ikke så løs på dem uansett, så det går vel sikkert greit. Ja. Landet en bind igjen, men har ingen andre i landet, så... Pen binding, men kan dessverre ikke følge den opp. Ser at Lucian kommer inn, det kan jo at de skal prøve seg på midtårnet her. Kent har ikke fått et eneste tårn enda, så de ligger litt bak i gull. Ja, de er nødt til å bare fokusere på å få ned tårnene. Veldig viktig å få ned tier 1. Du får så mye map pressure. Det er ikke bare pengene det står på spill, liksom. Ja. Ja, det er veldig viktig. Slik at du også kan komme deg inn i enemy-ungen og få ned vision og... Ser at de presser ut tårnet, og de gir ikke noen tårn gratis, i hvert fall. Nei. Ser dere bevege alle seg mot botlane her. Både Team Kent og Celestial. Se om vi får en... Pen binding. Ja. Det var ikke så mye mer man skal gjøre med det. Ser du som Rex har lyst til å chase Orianna? Ja,
går etter Orianer, men Dissinger så kommer seg unna. Jeg går Lucien for Corki. Corki får en masse damage på Lucien. Ja, Corki er litt støkk akkurat nå. Det ser ut som det kan bli en stor teamfight. Ja. Trenger bare at Orianer kommer nærmere og hiver ballen på Wukong. Ja, hiver ballen på Wukong. Wukong har ballen, men Celestier så det og kom seg unna der. Landet bare inn på Corki igjen. Mm. Men de viser at de har lyst til å gå for Wukong Wombo Combo her. Ja, men det som er tingen nå er også at Meganar er ferdig. Ah, ja. Så nå tror jeg faktisk de har ventet at han får utbygd. De har ventet han ut. Det er litt kjipt for Team Kent akkurat nå at Celestial har vært såpass flink å ignorere Ragnar. Ja. Ja, begge lagene, de spilte jo for Team Celestial, de hadde jo Narn på forrige game. Mm. Og begge lagene er veldig flinke å spille rundt Narn Ultimaten. Ja. Ja, det er viktig å respektere den, for det... Mm. Han er egentlig ganske useless når han ikke... I teamfights er han useless når han ikke er mega for. Han har ikke klart å bygge opp noe rage enda, men dragen har spawnet nå. Ja. Vi ser om Team Kent tar greie å ta initiativet for første gang. Som regel så har det vært Celestial som har tatt alt av initiativet. Åh, Orianna blir jumpet på her! Ja, her ser vi Kog'Maw damage'en og folk fiender. Og jeg fikk ikke med meg... Corki gikk for Orianna, ja. Mm. Corki bare diver. Ja, jeg går Corki forresten. Wukong får ned urten, men det tror jeg tels lite. Wukong vil bare sacrifice seg selv så de andre kunne overleve. Men det ser ut som Morgana er for langt bak. Hun flasher. Ja, hun klarte å komme seg unna. Ja. Og nok en gang så tar Celestial initiativet til teamfighten, som gjør at de faktisk greier å vinne. Det er så viktig at de klarer å plukke av Orianna der. Ja. Hvis de ikke har Orianna, så er det ingen kombo. Nei, de kan ikke gjøre noe uten noe. Åh, Morgana dør bare så fort. Ja, får skinplokken på Trinity Force der. Går rett ned på et autoattack etter Valkyrie. Jeg ser ut som det er første inhibitoren som går ned. Ja. Og Team Kent har ikke sjans å stoppe det her. Orianna kommer til å overleve akkurat nå. Kommer til å respawne, men det er ikke så mye hun kan gjøre dessverre. Nei. Inhiben går, og de retreater. De går nok mest sannsynlig for dagen. Nei, det er surrender de faktisk. Da var det GG til Celestial som vant game 2-0. Og går rett til final. Upper bracket-finalen. Ja, upper bracket-finalen. Mm. Det var Team Kent i lower bracket, faktisk. Det var veldig overraskende at dette ikke gikk litt closere i score. Ja. Men matchene var mye closere enn det scoren tilsier, i hvert fall. Ja, spesielt med første matchen. Det kunne gått begge veier, egentlig. Får vi se om vi får noen flere games, men akkurat nå skal vi ta en liten pause, så kommer vi tilbake snart. Ja.